Redningsskøyta, Christian Gerhard Jepsen 2. Du, vi har fått melding om en fiskebåt, Viksund 27, som ligger i Korsfjorden med en person ombord, som har satt fast brukesitt i propellen. Har ikke hatt mulighet til å gått og assistert vedkommende. Trengte også et påfølgende dykk. Ja, nei, men vi skal gjøre oss klare, så er vi der nede om cirka 3 kvarter. Redningsselskapet har siden 1891 berget liv og verdier langs norskekysten. I dag har vi døgnkontinuerlig beredskap på 52 redningsskøyter over hele landet, og er klare for oppdrag hvor enn de måtte komme langs verdens nest lengste kyst. Ombord på de fast bemannede redningsskøytene jobber spesialutdannede sjøfolk. Utover lovpålagte sertifikater og fartstid som skipsfører, styrmann og maskinsjef, har redningsskøytenes besetning spesialutdannelse som maritime redningsmenn fra vår sjøredningsskole. De er også dykkere, klare til innsats 24 timer i døgnet, 365 dager i året. Det er utrolig viktig beredskap langs kysten vår, og av 4500 sjøredningshendelser i fjor, så bidro redningsselskapet i 2500 av de, så det er jo klart viktigste ressursene i sjøredningstjenesten. Og når det gjelder dykkeberedskapen, så er det jo noe som vi i Norge ikke har så mye av. Vi har jo brannkorpsene som har et ansvar hvis man faller for kaja og nært kaj, men redningsselskapet er jo stort sett det eneste som har dykkere som kan bistå på steder og litt lengre fra land. Det at redningsselskapet har dykkere ombord til hver tid, det er veldig viktig for oss. Vi får kvalifisert og god hjelp. De er der når vi trenger hjelp, og det er veldig viktig for oss. Først og fremst er jo ikke redningsselskapet en konkurrent til den tradisjonelle arbeidsdykkerbransjen. Redningsselskapet er en beredskapsressurs, og med den lange kystlinja vi har her i landet, så er det klart at det er utrolig viktig at vi som samfunn utnytter de ressursene vi har tilgjengelig langs kysten vår. Statistikken taler jo for seg selv. Redningsselskapet har jo dykket i flere tiår uten uhell. Dere har en veldig god dykkerhåndbok som regulerer dykkeroperasjonen og hvordan dere skal gjennomføre dem. Og med den treningen dere også nå etter hvert har fått, så er det klart dykkerne til redningsselskapet, de er i høyeste grad kompetente til å gjøre den jobben som de skal gjøre. Jeg synes jo fra et sikkerhetsståsted så er jo det en stor fordel at det er sjøfolk som også er dykkere, for at de har jo, sjømannskapet er jo veldig viktig uansett når du ferdes på sjøen og skal bistå andre som er i nød. Nei, jeg vil jo si at som fiskeskipper så føler jeg meg alltid sikker når jeg har redningsskøyta til å gjennomføre dykk. Sikkerheten blir ivaretatt på en betryggende måte, og det å føle trygghet for at regelverket blir fulgt, det er veldig viktig. 95% av dykkene som vi utfører er jo dykk som er på under 5 meter. Og gjennomsnittstiden er nok på 2 til 3 minutter. Så vi er bare raskt nede, hekter av det de har på propellen, eller bare tar en skroginspeksjon kjapt. Fordelen med å dykke fra redningsskøyte er jo det at vi har den samme plattformen vi tar utgangspunkt i på hvert eneste dykk. Vi følger disse her rutinene vi har satt opp, så det er kjente prosedyrer man forholder seg til hver gang. Vi ser jo, folk er jo veldig takknemlige for at vi kan komme raskt til, løse problemer for dem, sånn at de da kan fortsette turen sin. Redningsselskapet har siden etableringen av dykkeberedskapen i 1969 gjennomført over 40 000 dykk uten alvorlige ulykker. I snart 130 år har vi drevet sjøredning, og vi fortsetter hver eneste dag. Redningsselskapet utvikler stadig sin dykketjeneste for å være rigget for fremtiden. Ja, det må fortsatt gi mulighet for å drive akutt redning når det er fare for liv og helse. Og at reglene skal jo bidra til å beskytte liv og helse, men ikke det motsatte. Så det må være en viss fleksibilitet, så man må jo gjerne da gå i dialog med redningsselskapet og andre som bidrar i akutt redningstjeneste.